Henrik spiller Trackmania Nations forever. Hallo folkens, Henrik her, og velkommen til den nest siste episoden av Henrik spiller Trackmania Nations forever. Forever. Forever, ja, Magnus er her. Men vi skal ikke spille med han. For vi skal ikke... Ja, beklager Magnus. Men vi skal ikke spille online. Selv om denne sesongen er liksom dedikert til det. For jeg tenkte at nå, de siste to episodene, så skulle vi gjøre noe annet. Så, sånn at det blir litt mer special. Så, så vi tar rett og slett og bruker de siste to episodene på å lage og spille en bane. Så, ja. Så vi går for New Track Advanced. Hva skal vi gå for? Sunrise Day, Sunset eller Night? Night. Skal vi gå for Night? Ja, alle bilspill holder til om natten. Ok. Night it is. Ok. Hva for en type bane skal vi lage? Må du lage en litt vanskelig enda. Nei, søren, jeg klarte å gå ut av den. Jeg kunne klarte det. Det er ikke bra, Henrik. Ups. Ok, sånn. Ja. Så, dette går så bra. Jeg mener at det er alt for å... Nei, det var ikke alt. Eller er det alt? Jo, det er alt. Foilene. Er det alt? Ja, det er tydeligvis alt. Ok. Nei, ja, åh. Bare se på The Night Sky. Det er vakkert. Ok. Det er vakkert. Det er det, ok. Ja, det er det, ja. Ja. Forresten, jeg hadde lyst til å fortelle senere hva du driver med. Jeg spiller Bugs Bunny Lost in Time. Han spiller Bugs Bunny Lost in Time, ok. Det er et ganske gammelt spill, så sikkert kom ut i 1999. Ok. Det, så er det gammelt. Ja, men... ok, jeg kan ikke bruke WASD her, tydeligvis. Det er dårlig. Så, ok, men ja. Så hvordan skal banen være? Jeg tenker at jeg vil bruke hele denne episoden på å lage banen, og så bruker vi neste episode på å spille den selv, og å la andre spille den. For eksempel deg, og kanskje noen flere også. Carl? Ja, men jeg tenkte liksom enda flere enn bare du og Carl. Åja, så mange. Kanskje Henry og jeg, og... Ja. Kan du sende banen til folk? Ja, jeg mener at jeg kan det. Nice. Men, ja. Så, La oss lage en nytt bane. Vi må ha litt fart i begynnelsen. Vi skal ha den type bane som jeg er sånn dritglad i. Sånn skikkelig speed-bane. Fart og spenning. Fart og spenning, ja. Det er nøkkelordet. Så, sånn. Ordet ned. Det er flere ord. Det tenkte ikke jeg på. Det følte meg litt dum. Det er lov til å føle seg litt dum av og til. Nøkkelsetningen da. Ja. Ja. Ok, i hvert fall. Skal vi se, hvis vi bare tar og gjør sånn. Sånn. Der. Ok. Ja. Der. Nå er det sikkert flott. Ok, vet du hva? Vi bare... Oi, shit. Nei, jeg skal ikke save. Sånn. Oi. Ups, nå trykket jeg på Windows-tasten. Jeg tror jeg skruet opp alt. Nå vet jeg... Ja, nå har spillet crashet, og nå får jeg ikke lagret. Beste episode ever. Yeah. Yippie. Sånn, ok, da prøver vi igjen. Spillet crashet. Men, ja. Dette går så bra. The Night. Ja, dette er tredje gangen vi prøver dette her. Jeg er så flink til å lage baner, det må jeg bare si med en gang. Ja.
Jeg er en banelager-guru. Se. Ja, ok. Masse speed. Før vi så kommer inn i... en loop, faktisk. Vi skal gå for loop. Hvor er det vi finner? Recorder du nå? Hæ? Recorder du nå? Ja. Åja. Ok. Jeg tror du skjønte det når jeg sa at vi prøver igjen. Jeg trodde du mente at vi prøver igjen, og så skulle du liksom vente litt. Nei, nei. Så... Gi det litt tid, sant? Men greit, vi prøver igjen. Ok. Hva er det jeg finner vanlig loop her, da? De ligger alle under den ene greien. Jeg prøver å finne. Men det er ikke så lett. Nei, jeg finner ikke vanlig loop. Vet du hva? Drit i vanlig loop. Drit i vanlig loop. Vi går for sånn annen greie. Sånn annen loop? Ja. Sånn annen loop. Ok, sånn. Og så tar vi den, og så... Så... Ok, har du en idé til en kul bane? Jeg har jo sikkert det, men er det vanskelig når jeg ikke ser hva du holder på med? Ja, det kan jeg skjønne. Ok, ny idé. Ny idé. Vi tar en sånn der, og så tar vi sånne bortover. Vi må snu kameraet der. Flott. Ok. Og så tar vi sånne. Sånn. Jeg vet ikke hva sånn er, så... Ja. Jeg får se det i videoen etterpå. Ja. Spiller der Bunny-spillet, vet du. Nei, jeg holder på. Kommer du langt? Ja, men det er veldig vanskelig. Ok. Folk som kaster tønner på meg, og skiter meg, og... Rett og slett forferdelig. Kaster de tønner på deg? Ja. Det høres ut som et Donkey Kong-spill, men ok. Ja, det er litt Donkey Kong. Det. Der, ok. Ja. Vi bare setter noen få til bortover sånn. Og så går vi ned igjen her. Dette tror jeg kan bli bra. Nå har jeg troen. Jeg har troen på deg. Det er bra, Magnus. Fortsett sånn. Se. Dette, jeg tror faktisk dette kan bli veldig kjedelig for seerne å se på. Det forstår jeg. Kanskje vi her skal bare sette inn noe kul musikk. Jeg vet ikke, noe litt fartsfylt og kul musikk. Noe sonic musikk eller noe. Ja. Jeg tror vi setter inn noe sonic musikk, og så kjører vi en timelapse. Det er ikke sonic musikk. Nei, det var et forsøk på en jankert, men jeg tror jeg feilet litt. Det tror jeg også. Men ja. Skal vi se... Vet du hva, jeg tror vi bare tester nå. Ok. Se, sånn. Der. Let's do this. Se, kom an. Ja da, kom an. Ikke vær dum nå. Flott. Opp gjennom loopen. Oh, shit! Oi, sånn. Og da var det egentlig meningen at det skulle ha et mye større fart. Ok, jeg tror vi dropper å ha boosters der i det hele tatt.
Da, ok. Og så kanskje vi har en mindre booster der. Ok, vet du hva? Vi tester på nytt. Oi, vent, vent. Vi, jeg tror vi tar slakkere sånne her ramper i tillegg. Sånn. Ok. Mulig at nå er det for liten fart, men vi prøver. Ok. Go, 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 go! Go, go, Power Rangers! Oi, sånn er det alt for mye fart. Dette er faktisk ganske vanskelig. Det er bra. Ja, det skal jo være litt vanskelig. Shit. Denne banen er ikke så veldig polished. Går dette da? Nei, det gjør det jo ikke. Oi, sånn. Ok. Kom igjen, kom igjen. Kom igjen. Ok, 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 ok. Sånn, sånn. Godt. Nå får jeg besøk av min far. Hallo, pappa. Hei. Hei, pappa. Jo, snart. Jeg holder på å filme. Ja, jeg skal gjøre det etterpå. Akkurat nå holder jeg på å filme. Det var farlig, men... Det kan vi alle gjort til å fortelle før du recorder. Ja, jeg klarte å glemme det. Jeg er også på tilgjengelig på Skype. Så hvis noen skriver til meg, så hører man det. Men dette er det går tydeligvis ikke. Så da vet vi det. Ja, flott. Flott, Magnus. Jeg bare antar at det er deg. Jeg vet ikke, men jeg antar det. Det er helt rett antatt. Ok, sånn. Nå kommer alle som ser på videoen til å sjekke Skype-en sin. Hvordan at de tror at det er de. Ja, det kan jo være. Det har vært litt gøy. Skal vi se. Ok, ok, ok. Vi prøver. Vi prøver. Ok, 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 ok. Aha. Ja da. Nå snakker vi. Nei, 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 nei. Vi prøver en til. Eller at denne banen er vanskelig, men det er vel egentlig bare på grunn av at den ikke er så veldig polished. Kom igjen, kom igjen, kom igjen. Ikke krasj der! Ah, så gjorde du selvfølgelig det. Ok, vet du hva? Jeg tror vi må ta vekk den der. Sånn. Da tror jeg det vil gå. Og så må vi se hva vi gjør her. Forresten, jeg må jo ha sånne checkpoints rundt omkring. Sånn. Ok. Ok, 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 ok. Jeg har det, jeg har det. Jeg har det, Magnus. No need to worry. For jeg har det. Bare finne... Der er det! Eller er det det? Ja, det er en på der. Det er disse her. Jeg bare drar den litt bort, sånn. Og så... vi kan ta det en til, faktisk. Og så tar vi det og snur det den veien. Og så snur vi det tilbake.
Og så kommer vi til et sånt lite område her. Der ting blir bra. Hvis du lurer, så fikk jeg sånn super hoppe-boost-ting nå. Oh? Er det gøy? Nei, men jeg kan ikke bruke den. Jeg kan bare bruke den på spesielle steder. Hva? Og så må jeg si Ali Ali Ox symbol eller noe sånt. Ok. Ja. Det var den fyren sa. Det er flott, det. Ok, Ali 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 Ox symbol. Ok, ja. Jeg tror ikke vi gjør banen så alt for mye lenger. Jeg tenker at kanskje vi skal snart gå for mål. Eller kanskje vi skal lage en i loop. Det kunne være kult. Eller nei, nei, vi driter det. Driter det. Men herfra så kan vi ta freewheeling. Herfra så kan vi ta freewheeling. Til mål. Ja. Jeg tenker at her så tar vi en loop. Jeg håper at det går an å få mye nok fart til dette her. Sånn. Og så en liten checkpoint her. Og så en liten oppoverbakke på slutten. Så vi så kommer til mål. Ok, du, jeg tror dette er en bra bane. Validate. Jeg håper bare at dette funker. Skal vi se. Sånn. Kanskje jeg har en for spiss... Oi. Kanskje jeg har en for spiss... sving der. Vi må legge den mindre spiss. Det er gøy å gjøre noe annet på Trackmania for ingen skyld enn å bare spille vanlige baner. Det er litt, veldig kreativ. Ja. Mm. Så, creative juicene til å, ja, flowe. Let the creative juice flow. Ja. Skal vi se, ok. Sånn. Og så skal vi finne en eller annen vei over her. Sånn. Og så bort her. Freewheeling. Klarer vi det? Nei! Åh, shit, vi klarer det ikke. Det var dumt. Return to editor. Ok, da er vi tilbake. Jeg må bare sjekke at jeg filmer. Ja, det gjør jeg. Ok. Filmet du hele tiden? Nei. Okay. Jeg var jo borte en stund, måtte hjelpe faren min med å sette tilbake til dynamisk IP, for jeg hadde satt det til statisk IP, på grunn av at det var et problem. Noe spillgreier. For faren min, han er sånn en gamer. Ok. En gamer flight simulator. Det er bra. Wow, shit! Da spiller han online med sine kompiser. Nice. Se, woho! Go, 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 blablabla! Blablabla! Ok, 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 ok! Kakao, kakao! Nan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 
Ikke bra.
Ja, man. Ah, det er så vanskelig. Er det? Men bare gjør det litt lettere, da. Ja, men da må jeg endre for mye på banen. Det blir bare stress. Greit at det er litt vanskelig. Ok, hvis jeg bruker alt for lang tid på å få en god tid på denne banen, så tror jeg får heller bare si at det var det. Og så ta og prøve å få en bedre tid når jeg ikke filmer. Og så, ja. Så får jeg bare si i neste episode at jeg har brukt litt tid på å få en bedre tid. Ja. For poenget er jo ikke at jeg skal ha god tid, men at de som skal spille denne banen skal ha en god tid de skal prøve å slå. Den tiden de skal prøve å slå er jo min tid. Ja. Mange. Jeg krasjer alltid der. Vet du hva? Jeg tror jeg har gjort det for vanskelig akkurat her borte. Oh, shit. Ja, her. Jeg tror jeg har gjort det for vanskelig her. Det er ikke bra. Det er ikke det. Sånn. Jeg tror det er bra, og så må vi validate igjen. Ok. Let's see. Let's go. Ready? Go! Go, go, Power Rangers! Der. Der. Let's go. Jeg ser for meg at hvis jeg har alt for mye fart der, så kan jeg faktisk klare å unngå freewheel igjen. Det er kanskje litt dumt. Nå fikk jeg en veldig bra tid, men jeg begynte å tenke på nå at jeg burde kanskje gjøre sånn at du ikke bare kan kjøre av der og så rett bort der. Jeg tror jeg må bare sette noe vann her. Sånn. Og så i tillegg her. Sånn. Det må nesten bli sånn. Oi! Går det an å ta kontrollsett? Nei, det gjør det ikke. Hvordan enduer jeg har jeg gjort? Jeg tror det er en undo-knapp, altså. Er det? Er ikke det? Ja, vent der, sånn. Ok. Skal vi se, ja, men da er vel alt greit, antar jeg? Vi prøver sånn, men nå må jeg validate en gang til. Ok. Hvis jeg gjør det bra nå, så sier vi at dette var det. Skal vi se. Come on. Go. Åh, nei, dette blir ikke så alt for bra. Det blir ikke så alt for bra. Se. Sånn. Let's go. Sånn. Ja, ok. Vi prøver å slå den, tiden. Ja. Det får vi gjøre. Se. Åh, shit. Kan de høre... Er det sånn... Spoler du over nå? Nei, jeg spoler ikke nå. Nei, ok. Det er litt vanskelig for meg å vite når du spoler og ikke spoler. Ja. Du får bare snakke hvor tid du vil. Ja, jeg får gjøre det. Det er ikke sånn at når jeg spoler, så får du lov til å snakke, liksom. Nei, men det er jo greit å vite. Men, ja. Klarer du banen? Jeg får til å komme gjennom.
Men det er vanskelig å holde en høy fart på den. Hele tiden uten å krasje. Det er veldig skarpe svinger og sånt. Og jeg gidder ikke å endre på det. Ja. Jeg gjør lat internett. Det er sånn det er. Skal vi se. Vi kjører på. Ja. Ok, nå tror jeg gjør det ganske greit, egentlig. Freewheeling. Der, ok. Ok, vi tar end validation på denne siden, den er bra. Save the track. Hva skal vi kalle den? Awesome Super Map 3000. Nei, kom an. vi kaller det... Vi kaller det Final, et eller annet Final. På grunn av at dette skal være siste dette skal jo være til siste episode. The awesome final episode of the awesome McFly by series. Final episode it is. Du er så kjedelig, Henrik. It's a final episode track. Sånn, flott. skal vi se, challenge save compute shadows. Sånn. Ja. Slutt å sukke. Ja. Ja, ok. Perfekt. Må bare se at den er der. For det hadde vært litt dumt hvis den ikke hadde vært. Ja. Final episode track. Det er flott. Ok, men ja. Det var det, folkens. Så stay tuned. Og alt det der. Så snakkes vi. I neste og siste episode av Henrik spiller Trackmania. Dun, dun, dun. Dun, dun, dun. Men ja, så ha det bra. Ha det bra. Ha det. Det kommer flere videoer. Like, comment, subscribe. Funky face. Stay tuned.